Lørdag og søndag ble jentefestivalen i Rælingen arrangert. I den forbindelse tok Kolbotnens Andrine Tomter en tur innom. Det er veldig gøy å se på alle jentene som er engasjert og synes det er gøy med fotball. Det er veldig inspirerende. Ja, det er veldig gøy at de er så ivrige. Og det er mange som stiller. Det er jo en kjempestor festival. En kjempestor turnering. Visste jeg ikke at det var så populært, så det er gøy at det spirer og gror i de yngre rekker. Hun fikk nylig den triste beskjeden om at hun har et brudd i kneet. Dermed er hun ute for resten av sesongen. Nei, jeg har fått etterslett et brudd i kneet og en meniskskade som gjør at jeg må ta det med ro i et par uker. Og så kanskje operasjonen. Så det er kjedelig at sesongen er ute. Det er det. Men sånn er det.